fotograferer vi coveret til bladet Ditt bryllup med Ingvild Skarre Tyggesen, Kari Traa Jento og vinneren av Farmen som skal være under vann. Fantastisk tøff jente som blir med på det her. Hun gruer seg sikkert litt, men jeg gleder meg. Jeg bare glad jeg slipper. Kjempegod hjelper I dag da. Jeg føler jeg bare har sånn, kanskje 5% av fortjenesten til de bildene vi har tatt. Jeg har en kjempeflink dykker med, så jeg slipper å slippe meg ut. Og masse dyktige folk som tar bilder og alt mulig. Lasse kjempeflink.